Hei, og velkommen til denne sesjonen som heter «Demokrati til hinder for digitalisering». Vi har digitalisert i mange år, og det er mange som nå klager over at farten ikke er stor nok. Men digitalisering av samfunnet kan ikke løsrives fra politikk og demokratisk styring. Derfor er lovgivning og andre politiske vedtak både til hinder og hjelp for den som skal digitalisere, og ikke sjelden til stor frustrasjon. I denne sesjonen vil vi diskutere hvordan vi bør se på forholdet mellom demokrati og digitalisering. Bør vi endre måten vi vedtar lover dersom loven har betydning for digitalisering? Har lovgiver noe å lære fra systemutvikler? Og hvordan skal vi forholde oss i en situasjon der viktig lovgivning, som for eksempel GDPR, er utenfor det norske politikere kan gjøre noe med? Først ut er Christian Tindberg. Christian er en habil snowboardkjører, men til daglig er han IT-direktør i Statistisk sentralbyrå. Han er lidenskapelig opptatt av data som kilde til ny innsikt og bedre tjenester. Han har tidligere vært IT-direktør i Sporveiene og SAS Bråtens, og har bakgrunn fra store offentlige og private virksomheter, men også som gründer. Han er utdannet CanMag i informatikk fra UiO, og har 2 mastergrader i strategi og ledelse. Vær så god, Christian. I dag så skal vi snakke om demokrati som hinder for digitalisering. Og jeg må innrømme at da jeg fikk spørsmål om å snakke om det, så gikk jo tankene hen mot lange beslutningsprosesser, digitaliseringsuvennlige lover og utfordringer som vi kan møte i hverdagen, alle vi som brenner for å lage nye og bedre digitale tjenester. Men samtidig så måtte jeg begynne å tenke på hva er egentlig tilstand i landet vårt? Er det virkelig riktig at demokrati er hinder for digitalisering? Er det ikke også sånn at det er mange ting assosiert med norske demokratiet som faktisk fremmer digitaliseringen? Jeg skal snakke om 3 tema. Det første er dette med tilstanden i landet vårt. Og så skal vi gå litt mer spesifikt inn og se på hva mener vi i Norge er hindre for digitalisering. Og så skal vi runde av helt til slutt med noen tanker om det globale perspektivet. Men aller først, tilstanden i Norge. Ta en titt på dette. Vi er nummer 1 i verden på demokrati. Dette er ifølge The Economist Business Intelligence Unit, som gjør en årlig undersøkelse. Det har de gjort hvert år siden 2006. Ingen andre land i verden har et så velfungerende demokrati, målt etter deltakelse i politiske aktiviteter, velfungerende politisk styre og en rekke andre parametre. Og ser vi videre på andre viktige parametre i landet vårt, så er vi også nummer 1 på tillit i verden. Ikke noe annet land i verden svarer så mange ja på spørsmålet om at du kan stole på de fleste mennesker. Over 73% av oss mener det. Og konsekvensen av det er jo at det er lett for oss å sette i gang med nye ting, det er lett for oss å samarbeide, det er lett for oss å sette i gang nye prosjekter og lykkes sammen, for vi tror det beste om hverandre. Andre parametre som levealder, lykke er vi nede på en 5. plass. Her har vi falt de siste årene, vi var nummer 1 i 2017. Og for å backe det hele så er vi jo det 10. rikeste landet i verden, målt med bruttonasjonalprodukt per innbygger. Det er klart det er noen land som Liechtenstein og Monaco som ligger foran oss på lista, men overalt så gjør vi det veldig bra. Og vi fordeler rikdommen veldig godt. Så vi er nummer 9 i verden på dette med likhet. Så hvis demokrati er et hinder for digitalisering, så burde vi ligge ganske dårlig an når det gjelder denne digitaliseringen. Og da skal vi se på litt statistikk igjen. Og denne er fra Eurostat, altså fra EU. Og der er vi, som er Statistisk sentralbyrå, en del av det europeiske statistikksamarbeidet. Og det vi ser her er at vi er på en 3. plass i forhold til digitalisering.
Og den lilla søylen som er nederst, den viser hvor langt vi har kommet på digitalisering av offentlige tjenester. Og som vi kan se, så er vi helt i toppen der. Og selv så er jeg litt fascinert av at vi skårer så høyt på dette med connectivity. For hvis vi sammenligner Norge og Danmark, så er det klart at de geografiske forutsetningene er veldig forskjellige. Men likevel så har vi en svært godt utbygd infrastruktur som de aller fleste innbyggere i landet vårt har glede av. Så selv om vi som jobber med digitalisering kan føle litt på motgang i det daglige, så tenker jeg at dette var en fin anledning for oss til å gi oss selv et klapp på skuldra her i landet, for jammen har vi fått til ganske så mye. Når vi nå skal gå videre og se på hva opplever vi som hindre for digitalisering, da var det naturlig for meg å ta turen til ssb.no og se på undersøkelsen vi har om bruk av IKT i offentlig sektor. Og det vi ser her, det er mulige årsaker, mulige hindre for digitalisering. Og da har vi spurt hvilke av disse opplever du som store eller svært store hindre for digitalisering. Og hvis vi da ser på statlig virksomhet, så fordeler dette seg på den måten vi ser her. Og på topp så er dette med at det er vanskelig å frigjøre ressurser til utvikling. Og vi synes det er også vanskelig at vi noen ganger er avhengig av utvikling hos andre virksomheter. Og den som er tredje viktigst, som er litt vanskelig å lese der, det er vanskelig å integrere eksisterende IT- og fagsystemer med digital forvaltning. Eller for å si det litt rett fram, gamle IT-systemer fungerer ikke alltid så godt med moderne webbaserte tjenester i front. Hvis vi spør kommunene våre, så er bildet litt annerledes. Kommunene synes jevnt over at alt er mye vanskeligere når det gjelder digitalisering. Og det er kanskje ikke så rart, for norske kommuner er jevnt over ganske små og har begrensede ressurser til å drive med digitaliseringsarbeid. Jeg synes det er litt overraskende at da ikke denne vanskelig å frigjøre ressurser til utvikling var nummer én, men det er en ganske liten faktor i kommunene. Derimot så er det mangel på politiske føringer er skåret veldig høyt, og at mangel på engasjement hos ledelsen. Og så ser vi også at dette med standard for datautvikling er en kjempeviktig faktor. Når det gjelder dette med lovgivning og regler som mangler tilpasning, som kanskje er nært knyttet opp mot demokrati, så er jo det også en viktig faktor. Og de legger jo rammene for det arbeidet som vi driver. Og jeg prøver å tenke litt på dette. Hvordan kan lovgivning ha noe å lære fra måten vi utvikler digitale produkter? Så dette er litt mine refleksjoner. Vi er nå snart 20 år etter at Agile Manifesto så dagens lys. Og dette med smidig utvikling og tverrfaglige team, kontinuerlig produktutvikling, begynner å få et godt fotfeste også i offentlig sektor i Norge. Og det handler jo om å ha fokus på brukerne, at vi hele tiden måler effekten av det vi gjør, og at vi søker feedback. Så vi har gått fra at vi har utredninger i førersettet, og jobbe med prosjekter kanskje 2 år, 3 år, før noe stort kommer og treffer virkeligheten, til at vi prøver å sjøsette ny funksjonalitet ofte. Kanskje hver uke, kanskje til og med flere ganger hver eneste dag. Og hver gang vi sjøsetter noe, så er vi opptatt av å observere hvordan dette fungerer for brukerne, og få feedback. Og så bruker vi den læringen til å lage enda bedre løsninger neste uke. Dette fungerer jo ikke så godt med lovverk, for det er klart en viktig del av en lov. Vi ønsker og trenger forutsigbarhet og stabile rammevilkår. Men jeg tenker også at for lovverksutvikling så er dette med fokus på brukerne særdeles viktig, og at vi klarer å måle effekten når lovene treffer samfunnet vårt.
Og jeg tror også vi kan lage bedre systemer for å få feedback. Som utvikler, så jeg tenker, hvorfor kan vi ikke legge lovene våre ut på GitHub, og så kan alle sammen lage en pull request og foreslå lovendringer, og så spiller vi direkte inn til lovgiverne. Og da lærer vi i hvert fall hva folk er mest opptatt av, og hvilke paragrafer som kan trenge endring. Jeg hørte også en historie fra Danmark, var der på besøk, og de fortalte at de hadde, i stedet for den tradisjonelle metoden med å begynne på paragraf 1, og så lese seg gjennom hele lovverket for å foreslå endringer, at juristen gjør det, så hadde de sendt sosiale antropologer ut i felt for å snakke med de som jobbet med godstransport, og observere i virkeligheten hvilke lover og regler som var krevende for dem. Og det førte til en rekke forbedringer og regelverksforenklinger. Det er også metoder som vi bruker på IT. Så har vi dette med regler som vi har muligheten til å endre på litt raskere enn lovene. Og kanskje vil noen regler i fremtiden være mer rettet mot å bli implementert i digitale systemer. Og da kan endringer skje mye fortere. Vi kan jo tenke at altså Elon Musk han oppdaterer 1 million Teslaer på veien, og det skjer i løpet av 24 timer. Så vi kan ha mye raskere implementering hvis vi har forutsetningen om digitale systemer er til stede. Og så har vi til slutt dette med eksponensiell teknologiutvikling og eksponensiell vekst i data. Kan jo føre til at spriket mellom lovene og de teknologiske mulighetene blir større, og dermed at over tid så vil lovene oppleves som et enda større hinder enn det de er i dag. Ok, nå skal vi se på noe helt annet og zoome ut og se på hvordan ser det ut i verden. Da må vi tilbake til dette med demokrati. Det er dessverre sånn at det er bare 5,7% av oss som er så heldige at vi lever i det som betegnes som fullverdige demokratier. Og vi ser at andre land med lange demokratiske tradisjoner faktisk faller nedover på listen. Så USA for eksempel har ikke vært i rangert som et fullverdig demokrati fra 2016. Og årets undersøkelse, som det står her, den har den dårligste globale scoren siden de begynte med disse undersøkelsene. Og mange har kanskje vært borte i denne mannen, Yuval Harari, kjent israelsk historiker og forfatter, har blant annet skrevet Sapiens. Og han har dette perspektivet, at det i bunn og grunn handler om to forskjellige systemer som har forskjellig tilnærming til dataprosessering. Og Harari, som da har studert de siste 70 000 årene av menneskets historie, han sier at det vi så i det 20. århundre med vekst i demokratier er unntaket i menneskets utvikling. Og så stiller han spørsmål om det kommer til å fortsette den trenden med flere og flere demokratier, eller om vi står overfor en reversering. Og hans påstand er at det teknologinivået som vi hadde på 1900-tallet, det var veldig godt, det ga fordeler til de som hadde distribuert prosessering. Fri prisdannelse, lokal beslutningsrett ga raskere økonomisk vekst for disse regimene. Men at vi nå er på vei inn i et nytt teknologinivå, hvor mer data er bedre for algoritmene, og det favoriserer sentral prosessering, sentral styring, samtidig som teknologien har langt sterkere muligheter for overvåking og kontroll. Jeg er ikke fullt så pessimistisk som Harari. Jeg tror på at mennesker med engasjement og kompetanse og et brennende ønske om å lage bedre løsninger, vil vinne fram i det lange løpet. Men vi har noen utfordringer, og det er å vri oss litt vekk fra utredninger til å faktisk lage kode, og at vi lærer av brukerne våre. Neste mann ut er Dag Wiese Schartum. Han er en habil fluefisker, og påtreffes ofte i Nordmarka på ski. Til daglig jobber han i Universitetet i Oslo, og er jurist og professor i forvaltningsinformatikk. Han har særlig arbeidet med spørsmål om automatisering av rettslige beslutninger og automatiseringsvennlig lovgivning. Personvern og utgitt en rekke bøker og artikler.
Han er for tiden medlem av Personvernkommisjonen. Vær så god, Dag. Ja, siden titlen på denne sesjonen er om demokrati er til hinder for digitalisering, så er det greit å begynne med en presisering at dette er så klart ikke er en diskusjon for eller mot demokrati. Det er mer hvordan vi utformer de demokratiske prosessene for at de ikke på unødvendig måte i hvert fall skal være en konflikt mellom demokratiske prosesser og digitalisering. Det er så klart helt legitimt å spørre i hvilken grad skal digitalisering være unngitt politisk styring. Særlig altså, hvor intensiv bør den styringen være, og hvordan bør den skje. Men generelt så vil jeg jo si at digitaliseringen av samfunnet er så omfattende, er så inngripende og betydningsfull for hva slags samfunn vi vil få i fremtiden, at det å la være å ha demokratisk styring med digitalisering vil være å ikke styre samfunnet, ikke styre viktige prosesser i samfunnet. Så jeg tar det som gitt at vi faktisk bruker demokratiske kanaler for å styre digitaliseringen, men så må vi diskutere hvordan er det vi ønsker å gjøre det. Og det jeg tenkte å ta opp med dere, det er to spørsmål. For det første, kan vi endre på måten vi vedtar lover? Det er ingen hemmelighet. Jeg mener ja, i hvert fall delvis. Og for det andre, kan vi gjøre noe med denne fæle GDPR, altså personvernregelverket? Kan vi gjøre det mer håndterlig, slik at ikke det oppleves som sånn stort hinder for digitalisering av offentlig forvaltning og for så vidt samfunnet ellers også? Det er altså det siste spørsmålet her, hvordan den politiske styringen bør skje, som jeg er opptatt av, og de nærmere rådene for dette. Bør vi endre på måten vi vedtar lover? Det er ikke et helt generelt svar på dette. Og lovgivning, det handler jo om så veldig mye, og må ha veldig forskjellige typer innhold, og det må ligge ulike prosesser bak, avhengig av hva man ønsker å oppnå med den lovgivningen. Men mye lovgivning, særlig innenfor forvaltningsretten, handler om rettsspørsmål som en ønsker skal være gjenstand for automatisert rettsanvendelse. Altså, dette gjelder for eksempel store områder som skatt, trygd, utdanningsstøtte, toll, mange store forvaltningsområder som er slik. Og for å få det til, for at det skal være mulig med automatisert rettsanvendelse, så må vi ha lovgivning som er automatiseringsvennlig. Og med det så mener jeg at det må være lett å gå fra lovteksten til en kjørbar kode som anvender rettsreglene automatisk. For å få det til, så må en for det første ha et datagrunnlag som innholdsmessig er fullt, eller så langt som mulig, klarlagt. Det betyr at vi må kartlegge hvilke begreper som betegner de dataene vi skal bruke for å avgjøre sakene. Og vi bør kanskje også klarlegge hva finnes det av digitale kilder, og hvilke kvalitet har disse dataene? Har de en tilstrekkelig kvalitet til å bli brukt i rutiner for automatisert rettsanvendelse?
Hvis vi tenker oss at vi vedtar lover som vi vet skal inn i automatiserte rutiner, så mener jeg at dette er spørsmål som lovgiver i mye større grad tar stilling til enn det som er tilfellet i dag. Altså at lovgiver tydeligere klargjør hvilke data trenger igjen, hva er de aktuelle kildene, og hvilke begreper, eller hva er det begrepsmessige innholdet som betegner disse dataene. Så bør også lovgiver sørge for at det er lovlig tilgang til de opplysningene som en trenger for å automatisere rettsanvendelsen. Og så gjøre eventuelt nødvendige endringer i taushetsplikt, tydeliggjøre at det er et lovlig formål, sørge for at det finnes et rettslig grunnlag for å behandle opplysningene. Og så disse to siste stikkordene her er jo referanse til personvernforordningen, og er velkjente spørsmål for de av dere som har vært borte i den. Dessuten så bør lovgiver tydelig klargjøre hvilke behandlingsregler er det som skal gjelde for disse dataene. Hva er vilkårsstrukturene som skal følges her? Kumulative, alternative vilkår, hvorledes skal ting beregnes, beløp, tid. Tydeliggjøre så eksakt som mulig hvilke beregningsregler og logiske strukturer som skal inngå i regelverket. Ikke minst gjennomgå og klargjøre om en skal beholde skjønn, eller om skjønn eventuelt kan erstattes med en maskinlæringsrutine, eventuelt en rutine hvor en bruker faste regler, eventuelt med veide elementer. Med andre ord, jeg mener lovgiver i mye større grad enn i dag bør gjøre analysearbeidet som i dag gjøres som en del av systemutviklingen. I dag så overlates alt for mye til systemutviklingsarbeidet. De som arbeider med systemutviklingen, de får alt for stor innvirkning på det rettslige innholdet og har alt for tung og tidkrevende jobb. Så i mye større grad enn i dag så bør systemutviklerne komme til dekket bord, i hvert fall et mye bedre grunnlag for å gjøre systemutviklingsjobben. I dag i lovgivningsprosessene så er det veldig lite oppmerksomhet på formelle analyser og de behov som finnes i systemutviklingen. Så med andre ord, lovgivningsutvikling og systemutvikling må knyttes bedre sammen, og lovgiver bør låne en del av perspektivene, særlig når det gjelder formelle analyser, fra systemutviklerne, eventuelt slik at folk med systemeringskompetanse deltar inn som en støtte i lovarbeidet. Så over til et annet tema. Spørsmålet om personvernforordningen. Personvernforordningen er jo et europeisk regelverk for behandling av personopplysninger. Og det behandles veldig mange personopplysninger i alle mulige typer systemløsninger. Og vi har i et perspektiv vært så heldige at vi har fått et regelverk som er felles for Europa, og som også i stor grad normerer databehandling utenfor Europa. Fordi man i forordningen stiller krav til
hvorledes aktører i tredjeland må forholde seg hvis de henvender seg til personer på det europeiske territoriet. Også på andre måter så er personvernforordningen med på å normere hvorledes databehandling skal skje. Det er bare det at GDPR er et uhyre av et abstrakt regelverk som det er veldig vanskelig å fortolke og forstå, og som derfor er et stort problem, i hvert fall en hindring, en utfordring for digitaliseringsarbeidet. Så vi trenger å klare å håndtere den kompleksiteten. Dessuten så er GDPR problematisk på den måten at det neppe er et regelverk som kommer til å bli endret før det har gått mange år. Den siste, eller det forrige personvernregelverket i Europa, personvernforordningen, ble vedtatt i 1995 og gjaldt uendret helt fram til 2016. Og bare tenk på den teknologiske revolusjonen som skjedde i løpet av den tidsperioden. GDPR er en type regelverk som er bygget på akkurat det samme tankegodset som personverndirektivet. Altså egentlig tankegods fra begynnelsen av 90-årene. Og vi kan forvente at dette regelverket vil komme til å bli brukt i uendret i mange år fremover. Og det er et stort problem. Kan vi gjøre noe med det? Et kjennetegn ved personvernforordningen er at den er veldig skjønnsmessig vurderings- og vurderingspreget. Altså at den er det diametralt motsatte av å være automatiseringsvennlig. Vi kunne tenkt oss personvernregelverk som var bygget opp på helt andre måter. I hvert fall på viktige områder. I dag så er det for eksempel slik at en har innsynsbestemmelser hvor man forutsetter at enkeltpersoner skal begjære innsyn, be om innsyn, og så skal noen vurdere det innsynet og si ja eller nei og fastlegge i hvilken grad innsyn skal gis. Hvis man tenker helt annerledes, så stiller man heller et rettslig krav om at det skal finnes innsynsrutine som tilfredsstiller visse tekniske og funksjonelle krav, og som skal være tilgjengelig på nett, slik at det kan automatisk føres tilsyn med at det finnes, og at det tilfredsstiller kravene. Og at det kan brukes av personer uten, eller de registrerte, uten at man skal gå veien om å be noe menneske om å få tilgang til den informasjonen. På samme måte kan man bruke samme tilnærming kan man bruke til spørsmål om retting og sletting av opplysninger, ikke minst til innhenting av samtykke og mange andre ting. Altså poenget mitt, det finnes uutforskede muligheter for å lave personvernregelverket mye mer automatiseringsvennlig enn det veldig lite automatiseringsvennlige regelverket vi har i dag. Personvernforordningen er altså en forordning. Og det betyr at det er et regelverk som skal følges ord for ord, helt bokstavelig, i alle land, likt i alle land. Og det kan jo da gi inntrykk av at vi i Norge, det norske demokratiet, Stortinget,
ikke har noen mulighet for å gjøre noen endringer eller tilføyelser i dette regelverket. Men det er ikke tilfellet. Det er slik at GDPR gir mulighet for en mengde nasjonale presiseringer. Så det er vel omtrent rundt 70 steder i personvernforordningen hvor det åpnes for nasjonalt regelverk. Og her mener jeg at det europeiske og nasjonale demokratiet bør gå i tospann, og at man i Norge i mye større grad enn det er gjort i dag, går inn og ser på hva kan vi gi av norske regler, hva kan Stortinget og forskriftsmyndigheter gi av norske regler, for at det skal være enklere å håndtere disse reglene, slik at det i minst mulig grad er hindring for digitalisering. Takk for oppmerksomheten.